sendt Rita Radio, lyden som vekker din sjel. Den katolske kirkes katekisme, uke 40, mandag 7.48-7.57. 9. artikkel, Den hellige katolske kirke. Kristus er lyset for alle folk, og dette hellige kirkemøtet, samlet i Den hellige ånd, nærer derfor et brennende ønske om å opplyse alle mennesker med hans herlighetsglans, slik den gjenspeiler seg på kirkens åsyn ved å forkynne evangeliet for all skapningen. Med disse ordene begynner det annet Vatikankonsils dogmatiske konstitusjon om kirken. Slik viser konsilet at trosartikkelen om kirken avhenger helt av de artikler som angår Kristus Jesus. Kirken har ikke noe annet lys enn Kristi lys. Ifølge et bilde yndet av kirkefedrene, kan den sammenlignes med månen hvis hele lys er et gjenskinn av solens. Leddet om kirken avhenger også helt av trosartikkelen om Den hellige ånd, som kommer like før. For etter å ha vist at Den hellige ånd er kilde til og giver av all hellighet, bekjenner vi nå at det er han som har utrustet kirken med hellighet. Kirken er, etter et ord fra fedrene, det sted hvor ånden blomstrer. Å tro at kirken er hellig og katolsk, og at den er én og apostolisk, som trosbekjennelsene fra Nikea og Konstantinopel legger til, kan ikke skilles fra troen på Gud Faderen, Sønnen og Den hellige ånd. I apostlenes trosbekjennelse bekjenner vi at vi tror på én hellig kirke, credo ecclesiam, og ikke på kirken, for ikke å blande sammen Gud og hans skaperverk, og forklart å henvise til Guds godhet alle de gaver han har utstyrt kirken med. Første avsnitt, Kirken i Guds plan. Navn og bilder på kirken. Ordet ekklesia, kirke, gresk ekklesia, ekklesia av ekskalein, å kalle ut, betyr sammenkalling. Det brukes om folkeforsamlinger, vanligvis av religiøs karakter. Uttrykket blir ofte brukt i det greske Gammeltestamentet for å betegne det utvalgte folks forsamling i Guds nærvær, især samlingen på Sinai, hvor Israel tok imot loven og ble opprettet av Gud til å være hans hellige folk. Ved å kalle seg ekklesia, viser den første menighet av dem som var kommet til tro på Kristus, at de så på seg selv som arvtakere til denne forsamlingen. I den kaller Gud sammen sitt folk fra alle jordens ender. Betegnelsen Kyrie som church, kirke, kirke, er avledet av, betyr den som hører Herren til. I kristen språkbruk betegner ordet kirke den liturgiske forsamling, men også lokalkirken eller hele kristenheten. Disse tre betydningene er i virkeligheten uløselig knyttet sammen. Kirken er det folk som Gud samler i hele verden. Den eksisterer i lokalkirkene og virkeliggjøres som liturgisk forsamling, fremfor alt i eukaristien. Den lever av Kristi ord og legeme, og blir slik selv Kristi legeme. Symboler på kirken. I Den hellige skrift finner vi en mengde bilder og skikkelser som står i forbindelse med hverandre, og gjennom hvilke åpenbaringen taler om kirkens
uuttømmelige mysterium. De bilder som er hentet fra Det gamle testamentet utgjør variasjoner over samme grunntema, nemlig Guds folk. I Det nye testamentet får alle disse bildene et nytt midtpunkt, i og med at Kristus blir høvding for dette folket, som fra nå av er hans legeme. Rundt dette midtpunktet samles så bilder hentet fra gjeterens eller bondens hverdag, fra byggmesterens virke, eller også fra familielivet og bryllupshøytiden. For kirken er forestien med en eneste og uomgjengelig port, Kristus. Den er også foreflokken. Gud selv har forutsagt at han skulle være dens hyrde, og selv om den ledes av menneskelige hyrder, blir de får som tilhører den, allikevel ført og uavlatelig næret av Kristus selv, den gode hyrde og hyrdenes overhode, han som har gitt sitt liv for folkene, fårene. Kirken er Guds åkerland eller åker, 1. kor 3:9. På denne åker vokser det gamle oljetreet som har sin hellige rot i patriarkene, sete for den forsoning mellom jødene og folkeslagene som alt har funnet sted, og som skal finne sted. Kirken ble plantet av den himmelske gartner som en utvalgt vingård. Det sanne vintreet er Kristus som gir liv og fruktbarhet til grenene, det vil si alle oss som ved kirken blir i ham, for uten ham kan vi intet gjøre. Johannes 15:1-5. Ofte blir kirken også kalt Guds bygning, 1. kor 3:9. Herren selv har sammenlignet seg med den sten som bygningsmennene hadde vraket, men som er blitt hjørnesten, Matteus 21:42. Kirken blir bygget av apostlene på dette fundament, 1. kor 3:11, som gir den fasthet og styrke. Flere navn smykker denne bygningen. Guds hus, 1. Timoteus 3:15, for der bor hans familie. En bolig for Gud i ånden, Efeserne 2:19-22. Guds bolig blant menneskene, Åpenbaringen 21:3. Og først og fremst det hellige tempel, som kirkefedrene lovpriser i dets avbilder. Våre kirker av sten, og som liturgien med rette identifiserer med den hellige stad, det nye Jerusalem. I den blir vi selv som levende stener bygget opp her nede på jorden. 1. Peters brev 2:5. Det er denne hellige stad som Johannes skuer, den kommer ned fra Gud, fra himmelen, ved universets fornyelse, gjort i stand som en brud, pyntet for sin brudgom. Åpenbaringen 21:1-2. Kirken kalles også det Jerusalem som er i det høye, og vår mor, Galaterne 4:26. Den beskrives som det uplettede lams uplettede brud, Åpenbaringen 19:7. Som Kristus elsket og ga seg selv for å hellige den, Efeserne 5:25-26. Som han knyttet til seg ved en uoppløselig pakt, og som han uopphørlig nærer og pleier, Efeserne 5:29.